Hei og hopp, jeg PK. I dag skal jeg vise deg noen enkle pingpongballforsøk, fordi at det mye gøy man kan gjøre med pingpongballer. Og i dag skal jeg gjøre noen helt enkle, noe du kan gjøre hjemme. Og i dag så dreier det seg om Bernoullis prinsipp, og hva det for noe, det skal jeg fortelle helt til slutt i denne videoen her. Men ja, da det bare å starte da. Altså, jeg blåser mellom bordtennisballene, og så går de sammen. Jeg klarer altså ikke å blåse dem fra hverandre. Og alle disse forsøkene her handler om Bernoullis prinsipp. Og Daniel Bernoulli, han var en sveitsisk vitenskapsmann som levde på 1700-tallet, som forsket blant annet på luft, og fant ut det at når lufta beveger seg raskere, så blir det mindre trykk. Altså når lufta beveger seg raskere, så blir det mindre lufttrykk. Og så det større lufttrykk på utsiden av pingpongballen som presser det her innover. Det samme gjelder forsøket med hårføneren. Her vil lufta bevege seg raskt rundt ballen, så blir det mindre lufttrykk rundt ballen, så det større lufttrykk på utsiden av ballen som holder ballen på plass inne i luftsøylen. Enkelt og greit. Og denne her, den virker egentlig på samme måten. Altså luften går rundt den ballen som var oppi her. Og så blir det mindre lufttrykk rundt ballen. Og så vil faktisk det lufttrykket som her ute holde den på plass inne i trakta. Det jo litt rart da. Og i dette forsøket hvor jeg da fikk en pingpongball til å gå oppover og ut av røret, når lufta beveger seg raskere, så blir det mindre trykk, og så det større trykk på andre sider, og så bare pjoing, så skjer det. Ja, naturfag veldig gøy. Det mye rart egentlig også, synes jeg. Jeg blir liksom forundret av når jeg tenker på det, men det jo det som gjør det gøy da. Og det derfor jeg synes at naturfag rocker. Så jeg håper du forsøker på dette her hjemme, det enkelt å få til, og lykke til med det. Vi ses! Pingpongballer, ass! Pingpong! Lur på hva egentlig pingpong betyr. Betyr det noe spesielt, liksom? Var det noe som het ping og pong?